Røde Kors har noen store aktiviteter som du finner overalt i landet. Hjelpekorpset, som jeg er en del av, er godt synlig både i fjellet, på idrettsarrangement og i media. Blant annet på påskeberedskap eller når politiet trenger bistand til ulike leteaksjoner. Men det er bare en del av et stort Røde Kors. Røde Kors besøksvenn har mange engasjerte frivillige. Og aktiviteten er ofte en del av den offentlige debatten når vi snakker om hvordan vi tar best mulig vare på de eldre. De fleste går på besøk én til én, mens noen også tar med den firbente gledessprederen sin til sykehjem og omsorgsboliger. Det kalles enkelt og greit besøksvenn med hund. Vi har akkurat like mye hjerte for de unge som for de eldre. I aktivitetshuset Fellesverket har vi en herlig blanding av både mennesker og aktiviteter. Som frivillig kan du være vertskap når dørene åpner for sosial møteplass. Eller du kan være en del av kjøkkenprosjektet Digg Mat og Café, som serverer flere hundre middager i løpet av uka. Fellesverket, som ligger i Midtbyen, huser også massevis av andre aktiviteter for ungdom. Det er lokaler for å få leksehjelp eller holde kurs i Røde Kors-konseptet gatemegling. Eller som inkluderingsaktivitetene, jentegruppa og kompis, som oftest er ute, men som også alltid har et hjem på Fellesverket. Andre ting krever riktignok litt mer plass, som f.eks. fotballgruppa. De trener sammen hver uke. Vi har aktiviteter for barn og unge i alle aldre. Trondheim Røde Kors har også mange aktiviteter for å inkludere mennesker i det trønderske samfunnet. Gjennom gruppeaktiviteter som norsk trening, sykkelkurs og turgrupper. Også med mer personlige møter som vennefamilie, flyktningguide og mentorfamilie. Vi har også sesongbaserte aktiviteter som ferie for alle og sommerkurs for immigranter. Vi har også flere aktiviteter knytta til rettssystemet. Vitnestøtta er til stede for personer som skal vitne i retten, enten for å hjelpe dem med praktiske ting eller bare være der for å snakke med dem. Og Røde Kors sine visitorer besøker de som sitter inne akkurat nå. Vi organiserer samtalegrupper via Link Trondheim. I tillegg har vi aktiviteter for barn på krisesenteret.